Kjempebra tog. Det er jo sommertoget. Sommertoget. Det kom tidlig i år. Kjempebra. Kongsveien barnehage. Ja. Hva sier toget da? Ja, velkommen til Heimdal. Vi skal gjøre det at alle andre destinasjonene med toget her skjemmes etter at de har vært her. Vi skal vise at vi er best av alle, og vi skal lage så mye leven at de toene som kommer av og skal intervjue noen, de skal ikke få en ørendøv. Altså, det skal være lyd herfra. Vi skal ta full jubel, så at de fær og kommer borti lenge borti gata, så sier de, å herregud, hvor godt det var å komme seg herfra. Men vi begynner, toget kommer jo da 12.20, 12.21 eller noe sånt noe. Ja, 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 det er, men inn her, vet du, så har det, er jo det en konkurranse, altså det er her, jeg skulle ikke si smartreser, og det er det det heter, de har jo en konkurranse å gå an. Der kan de bare fylle ut noen småtterier, og så er de med på en trekning på en sånn Turkish Airlines, hele verden rundt for to stykker. Vi trenger bare å fortelle hvor de har vært den en gang, og det skal jeg fortelle dere. Hvis de skriver Liverpool alle sammen, så har de vært der. For der var vi med nemlig. Så det er noe greit nok. Er det solten, så har vi da Egon bort, bare telt. Der har de spandere hjem lunsj. Og så har du Coop-en. De har spandere is på ungene. Og så er det hvis noe drikker noen sted, så er det ikke hvor det er, men du som arrangerer. Egon og drikker, så egentlig, vet du, så synes jeg de skal bare være trøndere nå. Det er gratis. Forsyn dere grovt. Og du skal ikke se bort ifra at det blir litt musikk og litt underholdning også. Og så kan han det gamle Eriken oppgjøre holdfri, altså vi skal ikke ha noe regn. Skal vi ha regn? Nei, nemlig. Men vi må finne på et eller annet når toget kommer inn. Jeg vet ikke, altså egentlig så burde vi ha hatt en unison støverdans ute, men det får vi til. Så vi må passe på å lage så mye leven at jeg virkelig merker at vi er her. Kanskje vi skal prøve et sånn skikkelig heimdalsbrøl. Jeg kommer til å presentere meg da, som vikarierende kulturminister i og med at Linda ikke kom selvutnevnt sånn, og så har jeg med meg han naboen din ute på USA, han er Ivar. Så vi kommer til å ta en låt mens vi begynner, men vi skal ha et fantastisk brøl. Vi kan trene på det, altså når jeg sier 3 1, 2, 3, så kauker vi så høyt vi kan. 1, 2, 3 Det var en som tok en ekstra halvtime. Han har fått i sanden her. Det blir fantastisk. Vi skal ha underholdning fra et kjempeorkester på platten her. Det er overraskels. Som vi skal holde på i stund. Men forsyn dere da ikke være okker. Det ryker jo fra teltet bort på her. Så her er det. Tar du bildet du nå? Ja, blir det finere nå som å flatre. Ja da. Nei da, her skal bli en fin. Vi skal merke oss at vi er i Trøndelag. Jeg synes jo de var litt småtant å begynne med da, det kom seg, de kom inn til Humlevika, jeg så i går. Men i dag så skal vi ikke ha noe valg, de er nødt til å vise bilder herfra, det går ikke an, vet du, vi skal lage så mye leven at de er nødt til å vise bilder når det blir ordentlig. Men først så kan de da fære å bryne dere på Coop-en bort på her med noe is til ungene. Så har vi da litt mat lenge bort på her, og så drikker og sånt noe, så har vi innmari kost, og så bannes vi hvis det blir noe mer regn. Er greit, jeg avtaler det. Men når jeg sier 1, 2, 3, altså, så skal det ikke være hei, altså ferdig. Da skal det være lenge. Da skal de gruble, da. Det kommer sikkert noen til å gå av det toget og skal stille noen spørsmål. De skal ikke komme til et sekund. Det kaller jeg å kuppe. Nei, men bra, da er vi her. Og det er jo ikke så fryktelig lenge til klokka er nå 11:45. Eller 14 på. Og da, for togene er presis, i alle fall i Trøndelag. Og her er det alt fra barnehava til motorsykler til brannvesenet til... Ja, dette her blir kanon, det. Dette her er mer enn 17. mai, det. Ja, det jeg ser jeg når trønderne får noe gratis, så dukker jeg opp, vet du. Ja, det er bra, det er næringsvett, heter det på norsk. Nei, til og med mer enn Rosenborg, vi. Det er bra. Somewhere in
they're taking you away, leaving me lonely. Silver wings faded slowly out of Tusen, tusen takk. Nei, er du vel også? Det er så mye kompiser her, vet du, at det er helt bra. Har det bra? Ja! Men altså, vi har jo masse folk bakom her, vet du. Og tenk deg når toget kommer, for så mye folk som er, er det ingen som har vært hittil? Jeg har sett inn på Hummelvika, det var spredde snøbyger. Og så vidt vi så det var noen klinger. Her er det jo altså flere tusen. Fantastisk. Men jeg er spent, og det er 22, og da skal toget være her om ett minutt. Og når, som sagt, da begynner vi med, jeg tror jeg og Ivar begynner med en sang. Og så får vi se hva som skjer. Og så kjenner det, så står det noen sånne cowboyhatter bort på venstresiden her, hvis det er noen som ser dem. De skal selvfølgelig foran her. Og så har vi da Madonna oppå her. Og så ordner jeg litt sang, så her blir faktisk det mest underholdende 10 minutter de noen gang har opplevd. For etter 10 minutter så fær toget videre på Melhus. Og der kommer vi fra der har de, jeg vet ikke om de har funnet på nå. Ja, på Melhus så står sikkert Gunnar med ordførerkjede, ja. Jeg sier ikke noe. Er det noen som ser toget? NSB. 12:22. Kanskje de har valgt en annen vei. Det går jo ikke an. Buss for tog, ja. Gaffsetten er humoristisk, han sa. Ja. Han er humoristisk i dag. Tenkte jeg, ja, da kommer jeg 1600 busser, da kommer han etterpå. Ja. Ja da. Nei, jeg har jo en kompis her som jeg skulle egentlig helse på. Han ble utkommandert. Han får være buss med tog helt ned på nede med Stavanger. Så det skjønner jeg, det går ikke fort. Men altså, her er de her ganske snart. Hysst! Hysst! Vi venter til den nesten har stoppet, og så begynner spektaklet, og så skal jeg begynne å synge etterpå. Er det her blir lent? Jeg kjenner det sitter helt ned i skosålene. Det er vel det nærmeste jeg får det til å sitte antallet. Ja. Ja, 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 da er det labokallene som står fremfor, og hold kjeft dem da. Ja. Her kommer da sommertoget 2017. Og nå kommer de altså på Heimdal. Og hvis det er noen som er i tvil, så er vi fra Heimdal. Hvis det er noen som er i tvil, så er vi på Heimdal! Akkurat. Og nå setter vi i gang spektaklet. Kom igjen! Hei! Hopp til deg! Og kom igjen! Høp, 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 høp! Hei, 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 hei! Det kommer noen gule vogner her nå. Kom igjen, bare fortsett! Ja, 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 kom igjen! Ja da. Her stopper det. Nå er vi spent. Og så fort en dør går opp, så køkker vi det vi er klar over. Klar. Ja, det vi kan. Ja, nå, så. Ok, kom igjen. Høpla! Ok. Kom igjen. Høpla!
Og da vil jeg på vegne av kulturministerrådet Sjølutstem få lov å ønske da sommertoget hjertelig velkommen til Heimdalen. Jeg vet ikke hvordan de er andre, det er skoen gjengen, om de ligger og søv, de som er programledere i kveld, men det skiter vi. Det er vi som ruler her. Og vi ønsker dem velkommen med et skikkelig Heimdalen-brøl. Kom igjen! 1, 2, 3! Og Ivar, nå har vi altså da ønsket dem hjertelig velkommen, og da synes jeg vi skal ta en låt til dem. Skal vi ta en sang? Kan Johansen ta en sang? Ok, da gjør han det. Men jeg skal synge da om sola som nå har holdt seg sånn litt rent tilbake. Kan vi få en akkord til det, Ivar? Que bella cosa na giornata sole n'aria serena dopo la tempesta bell'aria fresca pareggia da chiesta che bella cosa na giornata sole mono tu sole che bella hine stai proti a te o sole mio stai proti a te stai proti a te. Og nå skulle Egri toget vært fullt av musikere, det har vi ikke, vi har Ivar Gafseth, så det holder. Che bella cosa la giornata sole l'aria serena dopo la tempesta bell'aria fresca pareggia la chiesta che bella cosa la giornata sole mona. Sole, più bella in te, o sole mio, stai fronte a te, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te, stai fronte a te. Takk skal du ha. Ennå er det ikke så mye tegn. Jeg regner med at klokka er mer enn litt over 12, så de søver sikkert til gjengen som er på toget her. Det er sovnet for lenge siden, vet du, så det er bare med sånn nattevandrere. Men vi er våken, er vi til da? Ja! Da, ja da, ja da, ja da. Og det skal foregå mer. Altså, tenk dere nå, når de lukker å sove hele dag, ikke sant? Kjem de hit, får de sjokk. Aldri sett så mye folk i hele sitt liv. Og bare flotte folk. Er vi ikke flott? Ja! Nemlig. Men nå har jeg med meg en dame her som står bak meg. Hun er så beskjeden. Det er ikke sant, men jeg må jo si det. Jeg har lov til å si at jeg er beskjeden. Hun kommer også egentlig fra Melhus. Og Melhus, det er altså da kulturens vugge, selv om Melhus ikke har skjønt det ennå. Hun bor på Orkanger. Og hun har gått helt på med teknikken sin. Hun har så mye datamaskiner med seg at jeg skjønner bare. Men hvis vi nå trekker oss litt tilbake her og lager en litt større ring, for hun har med seg noen som skal danse, nemlig. Og da, vet du, så er typisk trøndere når jeg sier skal trekke dere unna, så kommer de bedre hit, vet du. Ha opp, åpning. Pass dere, så ikke han er på skinnene, for Guds skyld. Litt mer plass. Og kjære venn, jeg skal spille musikk. Det er du som spiller musikk, kjære venn. Ja, sånn har jeg vært endelig stilt på deg også. Men du kan jo fortelle publikum nå da, hva du heter. Jeg heter for Ann-Kristin Dørdal. Ann-Kristin, og hun fortjener en. Akkurat, ja. Det ser de. Og jeg har en mistanke nå om at det kommer noe swing i country her.
Ja, nå kommer det en veldig nyutgitt låt. Som den kom 16. juni, og den heter for I'll Make a Party. Men vent litt grann, nå så tar vi og vinker til helikopteret, for det sikkert direkte fjernsyn. Ja da! Det salig med helikopteret. Nå vi live. Skal jeg be dem trekke seg lenger tilbake? Ikke så tett mot togsettet, for det har noe med sikkerhet å gjøre. Vi skal ikke ha noe avgang på noen folk, vi skal kun ha avgang på toget. Noe mer plass får de ikke. Vi klar? Ok, come on, let's roll! Roll. If you hear some teardrops fall, you won't be me. If you hear some tear, it won't need to be fixed. So I can make a party out of this. Hallelujah! Come on! I'll be out of somewhere, painting up the town. Won't be ready. Fingers acting like a clown. I won't feel lost, no sentimental bliss. Thinking about those heartaches I won't miss. I'll make a party out of this. Just wait and see. If you hear some teardrops fall, it won't be me. I don't need your old love letters sealed with a kiss. So I just make a party out of this. I'll be up and going with a life that I reveal. Future's looking busy, and my date book is filled. I don't need a man around, tell me what to do, or drag me down, reminding me of you. Just wait and see. If you hear some teardrops fall, it won't be me. If a heart is broken, it don't need to be fixed. So I just make a party out of this. Yeah, I just make a party out of this. Party out of this. Yeah! I'll make a party out of this. Steike, he? Altså, for dem som da ønsker å bli avbildet sammen med gjengen her, så bare gå bakom her, så koster det bare 50 kroner for hvert bilde. Ja, det går så bra, så. Det går til et godt formål. Og da ser det ut som de begynner å nærme seg avgang. Hvis det stemmer, så gjør det det, ja. Jeg hørte den. Her, har du hørt noe fantastisk timing? Og hvem er det som har timinga? Jo, det meg. Nå snur vi oss mot toget. Og så vinker vi. Og der kommer da helikopteret opp i lufta. Da vinker vi til helikopteret. Kom igjen, folkens. Bam, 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 bam. Og så synger vi unison kjerringa med staven. Eller noe sånt. Ja, ja. Om man melet fikk eller hva som helst. Hæ? Nei, vi skal bare vinke, nå skal jeg fortelle deg. Nå har de fått så mye kultur her at de er, så har ikke fordøye noe mer. Han Ivar er koblet fra, så vi kan ikke spille noe mer.
Toget går. Det var like før. Jeg sa kjæringa også. Kom igjen! Ja, når det begynner å bevege seg, så køker vi litt, for da, og da er vi ferdige, og da kan vi altså faktisk gå og spise etterpå. Kos dere. Gratis. Melhus. Neste for toget. Skal vi danse en dans til? Ja, ja, men da kan vi få dans den mens toget begynner å gå, da blir det litt bevegelse. Oi! Her ja! Jeg sier au revoir, eller noe sånt. See you later, alligator. Se her da, hva de har. Solcellepanel. Eller noe sånt. Ja, det her er så mye moderne greier. Ja. Og her ligger programlederen. Nå ser jeg trukket for. Hoppla! Da, men han fra NSB ble passe innbilsk når vi kløver, fordi han trodde han flinket til han, vet du. Ja vel, da er det siste vogna, og så tar vi da en avslutningsvis herfra. Nok en liten dans med gjengen her. Dolly Parton and Friends. Og få litt kuffe her da. Jumping, I had to get away. Some days you gotta dance, live it up when you get the chance. And a word doesn't make no sense, and you're feeling just a little too tense. Loosen up those chains and dance. I was talking with my baby over a small glass of tea. He asked the Lord a question. He said, how do you feel about me? I was racing, I was pacing, and a word didn't need to come. Only one thing left to do, I feel it coming on. Some days you gotta dance, live it up when you get the chance. And a word doesn't make no sense, and you're feeling just a little too tense. Loosen up those chains and dance. Woo! Får vi noen hender i været også, kanskje? Some days you gotta dance, live it up when you get the chance. Feeling just a little too tense. Loosen up those chains and dance. You gotta loosen up those chains and dance. You gotta loosen up those chains and dance. Some days you gotta dance. Tusen, tusen takk til dere danser av.